Fisk opp, Laila Riksåsen Dahl. Nå kommer du til Sandefjord den 2. april. Det er riktig. Det syns vi er veldig ålreit. Det syns jeg jo det. Syns du det? Ja. Hvordan titulerer man en biskop? Biskop Laila, for eksempel. Er det sant? Ja. Så hyggelig. Ja. Biskop Laila, du er veldig velkommen til Sandefjord. Takk for det. Det syns vi er kjempeålreit. Fordi nå har jo kjerka blitt kasta ut av staten. Den har det, ja. Kanskje noen mener det, vet du. Vi liker best å tro at vi ville det sjøl òg. Ok. Ja. Vel. Mange i kirken har jo ment at vi burde ha gått for lenge siden. Jaha. Og noen av oss mener at i en ny tid så er det riktig at vi ikke har en så spesiell stilling som å være statskirke. Ja. Og dette tenkte man skal gå bra. Ja, vi ber. Vi håper og ber. Ja, ja. Nå har vi jo fått økt selvstendighet gjennom mange år. Ja. Med en sånn reformbevegelse. Okay. Så kirken har hele apparatet klart. Med demokratiske valg og ordninger. Så det burde gå bra. Så fint. Ja. Men hvor går kjerka en dag, da? Til himmelen over, ja. Ja, det er et godt alternativ. Nei, altså, spørsmålet er bare hvilke strukturer for maktfordeling skal vi ha? Ja. Det er på det juridiske plan, kan du si. Og det er flere måter å tenke på. Ja. Og så håper jo jeg den mer åndelige biten, da. At en sånn selvstendiggjøring også kan få oss til å manne oss opp til å bli en mer åndelig, slagkraftig bevegelse. Men da har man liksom noen mål, da? Ja, det har vi hatt hele tida. Men der er ny tid. Ja. Da kommer du til oss. Gleder meg. Og så sier du litt mer om det. Skal si enda mer. Velkommen til oss i Takk Sandefjord. Takk skal du ha. Takk. Gleder meg.